Torgeir har skittet på gaupa her. Det har jeg gjort. Og veldig kort hold da. Og med sånn amox. Og hunden kommer der. Han passerte meg her nå. Den gaupa får videre østover. Nei, hun gikk helt greit, altså. Men jeg synes det er rart om jeg ikke treffet henne. Men det sprer jo ikke noe ute på 5 meter sånn. Jeg må rapportere inn her på at jeg har løsnet skudd på gaupa. Hunden er oppe med meg her nå. Vent. En av hundene er oppe med meg her. Ja, den hunden som passerte meg i sted, han kom tilbake her nå. Nå er begge hundene oppe med meg. Så kan jeg ikke ha vært at jeg ligger der nå, vet du. Ikke så mye om her nå. Det er noe i verste partiet her nå. Jeg har ikke noe brodder på meg heller. Så jeg tar faen. Men hvis jeg legger ut det her, så bør vi ha noe med brodder eller stegjern.
Det går an å få litt oversikt fra her, ja. Eller litt oversikt, ja. Men det er ikke så enkelt, altså. Men det ørsker som har gått inn her, da. Jeg vil jo at jeg skal gå ovom, Pål. Så gjør jeg det. Ja, hallo, Paul. Har en av hundene vært ovom her også? Går det bra med hunden, ja? Her oppe, ja! Verste mulige forhold her da, vet du. Her har det lukket elg og rett over meg og hunden for å springe. Og. Så, nå må jeg lete her på. Det er hovindspor her. Han kom ned her. Herregud. Hæ? Ja. Ja, men det er mye spor oppå her, altså. Ja, det er vanskelig å se.
Var det kveld, Pål? Det er bra! Tror du det er en flekkatt som har vært til meg?